와. 야, 오빠. 와, 화났어. Hei så folkens, velkommen til en ny video på Nordic Flips. I dag er første dagen av Tønsberg Meetup 2022. Uka alle har gledet seg til. Det varer nå fra mandag til søndag, eller lørdag, vi er ikke helt sikre. Jeg tror folk drar litt begge dagene. Så vi har mange dager på bra triks. I år så har vi disse to trendsene bare. Alina Circle og min Econ. Vi klarer fortsatt masse bra ting. Vi skal ha Euroen ene dagen. Vi skal lande i grunnmatt av Sebastian Fullstad. Som dere ser i dag, så er ikke været helt sykt strålende. Men vi gjør det beste ut av det. Vi kommer sikkert til å prøve noen bra triks. Blås litt nå, regner sånn litt, men får nok mulighet til å hoppe. Vi skal snart dra og plukke opp de første gjestene. Da får vi starte videoen. Ok, nå så jeg akkurat bussen komme. Det er første folkene som kommer. Alle! Alle! Steffen! Alle! Banken er jævlig tom. Let's go! Nei, vet du hva? Det er hype! Det regner nå. Det går fint. Vi bare kjøper. Nei, du stopper ikke en utlending, ass. Hva sier du? Nei, jeg stopper ikke en utlending. Da har du faktisk fiksa kveld. Ja. No way. Nei, det er bedre, bro. For ny kveld i kveld. I kveld? Oh, hell no! Ja. Du, jeg kan ikke se så jævlig stygg ut. Jeg er på. Nei, kom igjen, da. Jeg kan ikke se så jævlig, jævlig sikk. Andy, nekker ny kveld i kveld, ass. Blir fire. Det er ting jeg vil. Oh my god, du! Jeg jobber jævlig fulle. Ser du rett på, nå hopper jeg. Tror ikke tram er sånn egen båt. Vi liner noe first week of the vlog, Jenny. First week of the meetup. Vi bare gjør en til på den, alle sammen. Må du ut zoom. Hva faen? Jeg synes jeg skal tippe nå de. De kommer de full. Faen. Åh. Åh, hva? Åh, det er ikke han. Det er ikke min hans. Jeg står der med sånn. Faen. Faen, klatt i spring. Hva? Hva søren? Sånn skjer når Emil er for å fight, ass. Hva slanker han? Fuck, ass. Hva faen? Hva faen? Hva faen? Hva? Jeg kjører til deg. Gjør du? Neis. Yo. Yo. Ja. Ja. Ja, det kan ikke. Det kan ikke, Jørgen. Jo. Let's go. Hva? Jeg kjørte Cody full fly, Cody Miller. Jeg hadde nok lyst til å gjøre det en god stund. Så happy jeg gjør det. Åh, ja, for faen, det var sikk. Jo. Jo. Åh, hva? Hva faen? Hva, da? Jeg vil brandskapet også. Trykk, trykk. Ja! Åh, det går som faen. Kjør. Hva? Hva? Clean! Yes! Hva faen? Yes, jeg har clean. Yes! Hva søren? Yes! Cody kill, trip Cody clean. Ah! Hva søren? Let's go! Er det farlig stygt du kommer, så jeg er clean nå. Let's go! Let's go, ingen. Åh, yes! Yes! Åh, jævlig! Hva faen, Paul? Oi, er det nesblod? Det er nesblod. Nice, han er ikke. Loki poppet i hvert fall reelt midt på, så det er drit-hype. Vi har sørsmål sånn 5 min. Pås i morgen, kanskje. Så jeg må få noen fillers. Oh, no! Jævlig! Jeg har brekt armen, jeg kan drikke. Ja, close. Åh, armen gikk sånn her. Så bare... Unnt! Ma, feil, feil. Ja, høyde. Åh, faen. Trykk om den. Hvor litt?
jævlig vått! Jeg er sikker. Ja. 1, 2, 3! Ja! Det gjorde ikke jeg selv. Ok, en womans 1-3 kommer til landline. Yes! Åsa, han er jævlig bra. Åh, jævlig. Hva skjer, André? Land! Kan du kunne lande nå? Hvor sa du nå? Jeg er 15 år. Land! Hva faen så lett? For jævla høyde! Åh! Hva? Hva? Det var sikk som faen! Hva? Det var ikke meningen engang. Jeg var null snap, så bare skjørte jeg tripp. Det er fucka sikk. Takk. Jeg fulgte på 1, 2, 3, 4 nå, så jeg skiftet triks til 2, 4 land. Altså 2, 4 land. Så vi ser hvordan det går. Jeg kan lukke gårde seg. Å, ja. Oi. Jeg blir så forvirret noen ganger, Ander. Det er som faen. Startet regnet sånn skikkelig mye. Så flere folk kommer snart og kan sikkert se slimme. Så. Klokka er bare sånn 5, men. Ja, sånn. Ja, snart 5. Så er det mye tid igjen, sørs. Er det løpet i den trip-backen nå? I regnet. Ja. Dritt skert. Kom igjen, go. Det regner sånn. Holy roll. Yo. Hvor er det? Yo. Jeg kom. Ha da. Klar for meetup. Det blir en... Jeg er bursdag. 17 år. Du er 17 år. Det er feil. Vi kan ikke sesjele pauser. Det er en bra start på mitt oppe, men det blir dritbra. Det blir dritbra. Det blir sjukt. Det blir bare bra. Matbror. Nei. Jo, da. Kom og handle kake, han er bursdag. Så det blir noen lys på den. Han vil faen piske opp den. Får du til den? Jeg kan gjøre det. Men man bruker de her for å sette lysa i for å ta den ned. Bra for deg. Hva faen da? Hæ? Og min. Hva da? Øl. Ja. Ja, altså, ta det... Nei, gi faen! 3, 2... Hurra for deg som fyller ditt år, ja, deg vil jeg gratulere! Fokken ikke meg, nei, nå redder du, så jeg rinner hjemme! Ja, ja, ja! Helt våre flagg vi svinger, hurra, ja, nå vil vi riktig feste! Vi kommer til deg! Nødløsning! Det var bursdagssangen. Nei, større! Ta på nytt, ta på nytt. Det kommer på nytt nå, tror jeg. Ok. Jeg må bare holde en sang for den. En nøttblås. Skal jeg blåse? Ja. Hurra for deg som fyller deg. Let's go! Let's go! Ok, nå gir du ikke meg. Ha det. Let's go! Hele Emil! Det er mytet, gutta. Hva søren? Det er sykt, ass. Oi! Oi! Oh my god! 17. Glass i dagen! Er det fikk? Flere boys kom! Vi ser ikke sikkert etterpå. Han pepper en 3-4. Det er ute igjen. Da quitter jeg noen der, boy. Ok, det regner på mye nå, så vi går litt. Vi går sikkert ut med en gang det stopper litt å regne. Regner jeg. De bouncer den vannen som den er ditt. Skå. Den fløy som faen mot huet. Så traff den taket. Boys, nå, det regner ikke. Hvor ligger det skje her? Åh, vannblom skje. To er fest. Wow. Ruff. Jeg tror jeg så ruff. Hvordan sover du meg? Heller du. Hey, kast den opp, så tar du backup og starten ut igjen. Ok, ok. Å, ta den, ta den. Ta den, ta den. Å, ta den, ja. Ja, litt fram. Ja! First try, let's go! Let's go, first try. First try. Å, first try, boys. Ah! Eller first try, let's go. Ah! Å,
Som du ser så har det vært dritbra vær ute, det har ikke regnet noe. Uansett, vi stikker til hallen sånn 10 minutter, så ser du noen syke triks her. Yo, vi er i hallen. Vi chiller. Du kan legge en kuppe på meg som gjør det. Ja, jeg kan legge en kuppe som nødt til å gjøre en run off the back der. Let's go! Da da opp. Det er lurt å kjøre etter en bunnbøtt grein. Like shit. Åh, mæten! Ja, kjør! Oi! Oh, lala! Han var så feiten. Sinna! Robans går back. Let's go. Så sendings. Ja. Null cheat. Cheater ikke, man. Holy roast, da. Cast flat. Ja, ja. Hva faen? Hva i? Men det er så bra. Ja, mye sikre! Ja, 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 ja. What? Hva faen? Åh, what? Oi, til magen. Ja. Åh. Holy gainer! Ja. Land, land! Åh. Nå har vi fucking stått på den der. Og så har vi hatt opp en skrubelte som kan skru. Steffen er en børt! Oi, åh, hva hulper du sånn? Fy faen! What? Ha fin! Er det faen meg syk? Kjør! No way! Ha fin den! Ful! Ful! Hva? Vi har kvann! Åh! Full av. Ja! Hva? Hva? Full blir smidere, tror jeg. Det var mye tid, ja. Webb. Yay! Vart en vart. Nå skal jeg kjøre quarterback. Ja! Let's go! Hva sør nå, Klin? Åh, faen! La oss så da! Full, full! Åh! Nei! Ja, prep, prep, prep! Wait a minute! Trip back! Ja, kom! Jeg skal ikke greie å gå opp med her. Jo, jo, jo. Vi må dra på hver side. Og så bare... Steffen. Sånn, en, to, noe. Ja, Steffen! Åh, jævlig! Åh! Hva er det? Ikke ta armen ut sånn når du er... Jeg gjorde sånn. Nei, nei. En, to, tre, kom opp. Tre! Hahaha! Hahaha! Hva skal du ikke gå i land? Nei, jeg har fått ikke på folk. Hæ? Hva er det? Hva er det? Hva er det? Jeg har vært nede, Knek. Vi drar nå. Det er 5 intervjuer som går. Så vi drar. Ruksan, vi drar. Det var dritkort tid, men takk for at dere så på. Tusen takk for at dere så på, det var dritkort. Det betyr mye at dere så på videoen, bare. Sånn ærlig. Det kommer flere vlogs om ITP. Det blir drita, masse syke ting ser. Vi ses. Skal jeg kippe handen din? Sånn her sveis. Solbilsveis. Det blir mad fire. Det blir jævlig opp. Å, shit, han sa hybridburen. Vi øppet etter den å komme litt lenger. Ok, skal vi... Appetition. Åh...
Hell no, man. What the fuck, man? Hva? Han er skallen. Holy, det er faktisk raskt mulig. Jeg vet, det er dritsikt. Sikt. Efter den er jeg ikke. Jep. Da skal den være ferdig. Da har solbrud på hos deg, da er vi ferdig med vloggen her. Day 1. Ses på Meetup. Yes, sir. Peace out.